Nå skal jeg vise deg hvordan du kan lage denne nydelige, selvvannende ampen av de utslitte buksene til ungene dine. Du trenger en godteboks som du skjærer alle fire hjørnene av. Og så tar du en enslig bomullssokk som du klipper i to, og så trer du den her gjennom og lager et sånn her kryss på midten av dette her. Skal nå suge vatten opp fra et reservoar som du lager av en annen godteboks, og trer en kulebit ned i slik at du får et lite mellomrom her. Fyller du med vatten, og så merker du det litt hvor mye vann det er plass til oppi her. Det blir enklere å vanne senere, og så planter du en tomatplante, en ampel for eksempel. Og så trer du buksa på det her godteriet, og så kan du tre en snor rundt, og feste en annen snor i alle hjørnene, og samle den på toppen, og så henger du dette her på buksehaverens rom, og så blir det sånn her nydelig. Eller du kan samle buksebeina og bare henge det i dem.